Sondre Langås, velkommen til Viking. Jo, tusen hjertelig takk. Hvordan det å være her I Stavanger? Nei, det føles veldig godt. Og så jeg jo tatt imot med åpne armer og alle rundt og I klubben. Og det ja, det surrealistisk. Ja, det ordet kan jeg ikke ut. Hva det da? Surrealistisk? Ja, det vet du. Tusen takk. Hvorfor kommer du til Viking? Hvorfor signerer du? Nei, jeg føler at det et rett valg for meg. Jeg føler at jeg Viking vi en bra match. Og så det jo bare å bygge videre på det og bevise det. Og så at de har gjort det bra sportslig. Så det det. For de som ikke har sett alt av Ranheim I Obos-ligaen, hvem Sondre Langås som fotballspiller? Først og fremst bare si at jeg en veldig blid gutt. Det vil jeg ha frem. Ja. Nei, vil jeg si at jeg en bra fysikk og ganske rask. Og så vil jeg si at jeg ganske grei med ballen og liker å bruke ballen. Det ryktet at både Bodø Glimt og Rosenborg var ute etter deg. Hvor viktig var Kristoffer Løkberg I avgjørelsen? Nei, jeg har faktisk ikke snakket med Løkberg noe om vikingen eller noe, så han har ikke påvirket meg noe på det, nei. Men var det noen gang aktuelt med noen andre klubber? Nei, det var viking som fristet, ja. Det bra. Det, du ser I dag det 11.000 her på midt I juli. Hvordan synes du opplevelsen av stemningen på stadionene? Ja, altså, for jeg først ble presentert også, så ble det jo, da ble det jo overveld da. Så feilt jo å starte med å rope navnet mitt, da, da var det stort, ja. Altså, jeg føler at stemningen på 11.000 ganske sinnssyk. Og så hvis det blir 16, så det jo, ja, da vet jeg ikke hva som skjer. Så det ble jeg gledet seg til. Du klar fra 1. august, stemmer ikke det at du kan spille kamp, så du rekker ikke brann. Men da får du en tøff utfordring hvis du med I den første kampen etter, for det Bodø Glimt. Men det blir vel bare gøy. Ja, det bare artig. Det rett inn I elveren? Nei, det vet jeg ikke. Det bra å stoppe her, så vi får se. Det bra. Jeg tror, men takk for tiden, hvis ikke du har noe tørre, du vil... Nei, kjekt å ha deg I Viking. Jo, tusen takk. Takk for tiden din.